alle sammen, i dag er det torsdag, og nå skal jeg på skolen, og dette er sminken i dag. Bare litt rød øynkikke, litt blush og rød lepper. Går for litt sånn rød fall vibe, litt sånn høst look, og ja, nå skal jeg vise dere antrekket mitt. Så dette er antrekket mitt for i dag, en glitter genser fra Primark, og disse buksene fra Tommy Hilfiger. De er helt svarte, men litt highways. Jeg vet ikke, jeg liker det veldig godt å gå med highways. Dette er en av mine favorittbukser, og svarte sokker. Og dette er sminkelooken. Ja. Er det bare meg som blir sånn sykt tørr i munnen og halsen om morgenen? Det er skikkelig irriterende. Selv om jeg har allerede shottet et glass med vann, så skal jeg shotte et glass til, og så skal jeg gå ut av døren. Fordi jeg starter klokka 10:30, og det er veldig bra. I dag skal jeg også selge masse bøker. Jeg skal selge 4 bøker, som er veldig bra, men det blir veldig tungt. Jeg er kjempeglad for at jeg får solgt dem nå. Før jeg starter med praksisplassen i januar. Fordi etter januar så er jeg så å si ferdig med studiet. Og da får jeg ikke solgt bøkene igjen etter det. Så jeg lurer på om flere bøker denne uken. Forhåpentligvis neste uke. Og ja, det er en liten oppdatering nå. Jeg lurer på om jeg skal ha på meg en hatt eller ikke. Dette her er en kjempefin hatt som jeg nettopp har kjøpt. Er helt hvit. Minner meg litt om Devil Wears Prada. Det er derfor jeg kjøpte den. Jeg har også en annen hatt her som er fra H&M. Denne her er kjempefin. Litt sånn konduktørhatt. Allerede etter noen dager så begynner jeg å stresse litt med skolen. Det er utrolig, utrolig mye som må gjøres. Og det er ganske sykt, fordi dette halvåret kommer til å være så sykt travelt. Vi har blant annet bachelor som skal skrives, vi har eksamener, vi har innleveringer, og det begynner å bygge seg litt opp sånn mer og mer, og å holde liksom track på datoer og sånne ting er noe jeg må passe på, i hvert fall. Skikkelig irriterende at jeg skal ha liksom en kvise akkurat her og her første uken av skolen. Det er så sykt typisk, men ja, jeg overlever. De er ganske små. Håpentligvis prøvde å cover dem opp med litt sminke, men jeg vil ikke ta for mye, fordi da blir det veldig sånn tørt. Men ja, det er så sykt, sykt typisk at man får kvise liksom på de viktige dagene. Det skjer, it happens, and life is good. Så dette her er de bøkene jeg prøver å selge akkurat nå. Jeg har allerede pakket ned de 4 bøkene, men denne her boken, Engaging Writing, brukte den nesten aldri. Denne her boken her brukte jeg til eksamen. Denne boken leste jeg gjennom for når jeg hadde min minor, fransk. Jeg har fransk akkurat nå, men nå har jeg kommet opp til en annen level, så derfor må jeg selge de. Og dette er nederlandsk, men dette er bare en workbook, så det er bare en arbeidsbok. Så jeg trenger ikke den mer, og dette her, Understanding Business, det er egentlig for et annet studie, og dette her er også for et annet studie. Så disse her bøkene her er litt vanskelige å selge, har jeg lagt merke til, men ja, kanskje noen er interesserte. Hvis de er det, så får de i hvert fall bøkene for en mye billigere pris. Akkurat nå så driver jeg og ser på Gossip Girl. Dette er en av mine favorittserier i hele verden. Sånn helt seriøst, hvis du aldri har sett på Gossip Girl før, så gå på Netflix og se på det akkurat nå. Alle sesongene er ute, og jeg elsker, elsker, elsker Gossip Girl. Jeg er skikkelig lei meg for at det er ferdig. Men ja, jeg kan se på det om og om og om igjen. God morgen alle sammen. Her er antrekket for i dag. En blazer, hvit bluse og noen blå bukser, noen blå jeans med litt hull i. Så dette er veldig sånn casual, men ja, litt sånn feststemning fortsatt. Forhåpentligvis, håper det er greit. I dag skal vi altså på båttur. Jeg har fått det som en gave, og jeg gleder meg masse. Det er derfor jeg har prøvd på en litt sånn casual, men søt look. Litt sånn, litt dressed up, men litt casual look. Derfor har jeg på meg jeans, ikke dressbukser. For jeg vet ikke helt hvor formelt det er, men dette her passer på en måte til begge deler. Og vi skal altså sitte på båt. Det kommer til å være buffet på båten, så vi ses der. Og der er vi nesten fremme ved båten, og nå er jeg akkurat her. Så nå er jeg akkurat her, som er Erasmusbroen. Dette er Erasmusbroen, det der er NH Hotel. Og se på den utsikten. Det blåser skikkelig mye her. Jeg jobbet faktisk litt grann i akkurat dette hotellet her, som heter Intel Hotel. Jeg jobbet der litt grann som servitør. I dag er det utrolig, utrolig, utrolig travelt her ute i Rotterdam, fordi det er World Harbor Day, som er liksom havnens dag, liksom. Og Rotterdam er kjent for å være en av de største havnene i verden, så det er derfor de har sånn World Harbor Day. Og i kveld så skal det være fyrverkeri, som jeg gleder meg så sykt mye til. Jeg elsker, elsker, elsker fyrverkeri. Det er derfor jeg elsker nyttårsaften, og jeg
elsker denne dagen, fordi det er liksom to ganger i året så får jeg et spektakulært fyrverkerishow, og det er seriøst sånn på verdensbasis, en av de beste i verden, så jeg gleder meg masse til det. Enda en spennende ting som har skjedd i det siste er at Rotterdam vant byen for å holde Eurovision, så det er helt sykt, fordi da er det så sykt mange som kommer til å komme til Rotterdam, og det er veldig, veldig, veldig nært der jeg bor, men dessverre så tror ikke jeg at jeg har råd til å dra dit. Jeg har utrolig, utrolig lyst til å dra dit. Eurovision er, som dere vet, kanskje en av de største musikalske tingene som skjer i verden en gang i året. Og jeg elsker Eurovision. Elsker at Nederland vant. Det var utrolig bra. Så ja, det kommer til å bli veldig travelt i denne byen i 2019 og 2020. Der er båten vi skal på. Det bråker sykt mye her. Jeg gleder meg. Jeg vet ikke om jeg har sagt dette tidligere, men det kommer til å være buffet på båten. Så jeg gleder meg til å se hva slags mat som de serverer. Jeg hentet en cola, og kjæresten min hentet en 7-up. Og dette her er det vi fikk. En liten pannekake med litt rogn og Crème fraîche eller noe. Det er noe greier. Mini pannekaker i hvert fall. Og så er buffeten rett der, vet du. Altså rett ved siden av buffeten, vet du. Ok, så jeg var sulten, men jeg var ikke så sulten. Den lille pannekaken var skikkelig dritt. Men jeg skal ikke klage, det var gratis. Men ja, det smakte veldig, veldig rart. Det bråker veldig mye her. Mye musikk og litt sånn, mye snakking og sånne ting. Så jeg får håpe jeg får oppdatert dere. Nå er jeg helt bleik i trynet på grunn av lyset. Jeg har altså ikke spyttet ut den den lille pannekaken, for jeg hadde ikke noe sted å spytte ut på, så ja, da var det bare å svelge den så fort som mulig. Men å drikke så mye cola som mulig, fordi det var ikke noe godt i det hele tatt. Bare en båt som koster 50 millioner kroner. Jeg er så jævlig sulten akkurat nå. Herregud, jeg må filme noe som dette, fordi jeg vil ikke at andre skal være med i filmen, i videoen. Så det som skjedde resten av denne turen var basically at vi spiste middag med buffetmat. Og ja, så turet vi rundt i båten, og det var utrolig koselig. Vi fikk masse, masse bra mat, og det var deilig. Så turet vi rundt i havnen. Det er en ganske stor havn. Det var også en stor båtparade på slutten av kvelden, og det var utrolig koselig. Man så på en måte folk som danset på båtene, og det var masse lysshow og masse vann, og det var utrolig spennende, som dere ser. Det var utrolig, utrolig bra. Ja, jeg vet ikke hvor mye jeg kan si utrolig. Denne kvelden var helt sinnssyk. Vi fikk to fyrverkerishow. I starten så fikk vi en, og så plutselig så sa de på høyttalerne at nå starter fyrverkerishowet en gang til, liksom. Og så var vi sånn, hæ, men vi har nettopp sett på fyrverkerishowet, så jeg ble veldig sånn overrasket. Og så sa de liksom, ja, nå starter det, og så bare plutselig så bare startet det igjen, og så kom det liksom jetskis og med lys og fakkel, og liksom lyste opp hele havnen, og det var så sykt vakkert. Jeg ble helt, ja. Så jeg fikk dessverre ikke filmet liksom mer av meg selv som snakker, fordi at jeg var bare fokusert til å være i nuet. Men jeg ville fortsatt ha det med inn i bloggen, fordi jeg synes det var veldig viktig at jeg tok med dette med. Fikk også sånne glow sticks som vi kunne ta med på båten og danse med, og koselig. De var så fine, så jeg skal inserte bilder her. Så kan dere se litt av Instagramen min.
Men jeg spiste også en veldig god stroopwafel, som en nederlandsk kjeks med honning. Veldig, veldig god. Det var sammen med sjokolademelken som jeg kjøpte på resten av kvelden, basically. Så nå ble jeg nettopp ferdig med å redigere videoen. Hvis du likte den, ikke glem å gi den en tommel opp. Og tusen hjertelig takk for at du så på. Og så ses vi i neste video. Ha det!